skal det være 9,1 her nå. Det skal være 9,1 nederst på side 232. Der skal det være mellom 8,9 og 9,1 selvfølgelig. Ja, og vi har også en liten ting til da. Hvis vi går ned her, så skal selvfølgelig det her være sett mindre enn 1 der nå. Og det er altså på ligning 751. Der skal det være en ener der selvfølgelig. Det er bra dere er oppmerksom. Og så sa du også at det var en feil på side 232. 33. Ja, og der er det også samme feil. Hvis vi går på 233, så skal det selvfølgelig være 9,1 der nå. Det er det vi snakker om her, 9,1. Så skal jeg prøve å rette opp det til neste år, altså. 9,1 og 1 der. Og på side 33 så skal det være 9,1 der nå. Det er bra. Ok. Men da har jeg lyst til å ha en annen kommentar som vi også hadde i forrige time, som var veldig bra. Det er at det her kan vi gjøre på en annen måte enn det vi gjorde i forrige time. Nemlig at hvis jeg tegner opp den grafen her igjen, jeg tror jeg nesten har lyst til å spandere på med det, og tegne grafen en gang til, og da tegner jeg den her i x-verden. Og hvis det her er 10, og det her er 9, så blir det her en sannsynlighet sånn, som det her. Og da er myen her lik 9, og det her er f av x i x-verden. Og hvis vi skal finne det grønne arealet som var mellom 8,9 og 9,1, så var det dette arealet her, her nå, som var det vi er på jakt etter. Dette arealet var det vi spør etter. Og da er hovedpoenget det at det arealet da, som vi også kunne gjort, den sannsynligheten vi skal finne her, det er det grønne. Det er det samme som fra 8,9, nei, fra 9,1 og nedover, minus fra 8,9 og nedover. Så kjøper dere det at det er en alternativ og minst like god metode å gjøre det på, som du riktig sa, er det at det grønne arealet, det er derifra og nedover, altså hele det arealet her, minus hele dette arealet og nedover. Med andre ord, det som også da er riktig, det er å si at det her er sannsynligheten at x-en er mindre eller lik 9,1 minus x-en er mindre eller lik 8,9. Kjøper dere den? Det er minst like bra metode å gjøre det på som vi gjorde i forrige time. Og det ser vi stemme, vi skjønner det, og vi forstår det ganske bra ved å ha en sånn figur. Og det var jo faktisk det jeg gjorde i, egentlig i kompendiet her. Vi ser det her, at mellom 8,9 og 9,1, som det skal stå, det er jo 9,1 minus 8,9. Altså den største minus den minste og nedover. Og da er det bare, og da ser vi at da har vi fått det her i riktig side med en gang. Så det er en stor fordel å gjøre det sånn som du sier. For da får vi rett likhet med en gang i forhold til tabelloppslaget vårt. Da slipper vi å holde på med en minus ofte, for da kan det ofte bli fortegnsfeil hvis vi glemmer parenteser og så videre. Så denne var en bra ting, og nå trenger vi bare å standardisere, og så er vi i mål. Så vil jeg gå på oppgave D, og den her tror jeg ble oppfattet av som veldig vanskelig av mange. Men det her var faktisk en oppgave vi hadde på forrige øving, og jeg tror også en øving her. Og det dreier seg om følgende ting. Du jobber i bedriften som ansvarlig for leveranse av gassrør til store prosjekt. Herunder kommer også logistikk og kvalitetssikring, ja. Et av flere mål på kvalitet i den sammenheng er presisjon av lengde på rørene.
Bedriften har fått I oppdrag fra Norske Shell å produsere 11,25 kilometer med gassrør på Nyhamna. Shell krever en feilmargin på pluss minus 5 meter totalt da på de 11,25 kilometer. Dette betyr at Shell kan leve med den totale lengden av rørledningen 5 meter lengre eller kortere enn spesifisert verdi. Det tolererer de. Hva forventet totallengde på rørledningen? Hva forventet totallengde? Da bare visker ut den her, tror jeg. Så nå ser vi at nå det ikke en sannsynlighet de spør om, det en forventningsverdi. Så hvis vi ser på oppgave D, så det en forventningsverdi. Men vi definerte jo den stokastiske variabelen tidligere. Og hva en stokastisk variabel for noe? Jeg også husker hva en stokastisk variabel ble definert som I oppgave A. Antall hva for noe? Lengden, ja, men på lengden på hva? Totallengden eller lengden på ett spesifikt rør? Ett rør, ja. Så det en spør etter da. La oss bare finne ut først da. Skal finne. Forventet totallengde. Og la oss se hvor mange rør vi trenger da. Når vi trenger antall rør som vi trenger, det jo lik. 11 kilometer, det 11.250 meter. Ja, så vi har 11.250 meter. Og det 9 meter på hvert rør. Og da blir det her totalt 1.250 rør. Da ser vi her at meter går mot meter. Og det bare et antall. Så 1.250 det bare et antall. Uavhengig av benevning, for det bare antall rør vi må ha for å få en totallengde på 11,25 kilometer. Så de skal levere 1250 rør, så det ganske stor leveranse. Og dette en logistikkoppgave, og kvaliteten på leveransen I den sammenheng. Ok. Så det de spør etter her, det forventning av X-tot. Altså, de spør om E av X total. Men det det samme som E av X, hvis vi kaller det for rør, hvis vi nummererer røra da, bare for å skille dem, så har vi totalt 1250 rør. Så vi har rør 1 pluss rør 2 pluss rør 3 pluss X1250. Det det oppgaven spør om. Forventning av totallengden. Og totallengden det jo forventning av rør 1, 2 og 3 og helt opp til 1250. Forventning av hele det røret. Altså forventning av summen av alt dette der. Vi vil at alle sammen skal ta opp formelsamlingen. Og så vil jeg at dere skal slå opp på følgende side. På side 37 I formelsamlingen. Da vil jeg at alle skal slå opp på side 37. Og på side 37 I formelsamlingen, hvilken regneregel det I vil at dere skal benytte for å komme dere videre fra den formelen her? 5
5-11 det foreslått. Dere andre enige i det, at vi bruker 5-11? Hva vil dere bruke? 5-11, eller 5-10, eller 9, eller 12? Hva vil dere bruke? Fem ni er noe som foreslår. Det er at en forventning av en konstant er en konstant. Men dette her er jo ikke konstant. Dette er jo en stokastisk variabel. Og dette er en stokastisk variabel. Og dette er en stokastisk variabel. Så vi skal ta forventning av en stokastisk variabel. Jo, men vi vet hva mye, ja. Så vi venter at forventninger til de forskjellige stokastiske variablene, dem kjenner vi. Det er riktig, men vi kjenner ikke forventninger til summen på denne måten her. La oss se følgende. Hvis vi har her e av a gange x1 pluss b gange x2 er lik. I følge 11-12, den formelen der, så er det lik. A gange e av x1 pluss b gange e av x2. Right? For dette er en stor x, og det er en stokastisk variabel. Og den operasjonen der, den virker bare på x-en, og a-en på en måte går utenfor. Og det ser vi her, a-en går utenfor. Mens x1 er en stokastisk variabel, og det er det den forventningsoperatoren har en effekt på, x. Den bryr seg ikke om konstanter. A og B, de går utenfor. Og hva er A-en vår her da? Det står en ener, usynlig ener her, og en usynlig ener der. Så da blir det her da, hvis a-en og b-en er 1 da, så blir jo det her bare e av x1 pluss e av x2 hvis vi har to stykker. Right? Hvis a-en og b-en er like 1. Altså a er like 1 og b er like 1 da. Så på grunn av tolleren, og bare på grunn av tolleren, så er det her lik e av x1 pluss e av x2 pluss e av x1250. Og så kommer et argument som vi har sett på før, og vi skal gjøre det igjen. Nå kommer det som blir sagt her. Hva er forventning av rør som vi tilfeldigvis har kalt nummer 1? Det er bare nummer vi har av de 1250. Hva er forventningen til rør nummer 1? Det er mye, ja. Som er 9 meter her, da. Det trenger vi ikke sette inn, for vi bruker ventemetall. Pluss, hva er forventningen med det røret som vi kaller nummer 2? Hva er forventet lengde der? Mye, ja. Pluss, helt opp til, og hva er forventet lengde av det siste røret? My. Hvor mange sånne mye har vi totalt? 1250 ganger mye. Det er helt rett. Og mye er forventningen til ett tilfeldig rør, som er 9 meter. Så det blir 1250 ganger 9 meter. Og så setter vi inn det i kalkis. Og så får vi 11.250. En gang til det du sa nå. Ja, det har du rett i. Det har du rett i. Og da får du
11.250 meter. Med andre ord, sånn som du sier, fordi at forventningen til ett spesifikt rør er 9 meter akkurat, så vil faktisk den forventet totallengden bli det riktige. Men det er ikke sikkert det akkurat blir det i virkeligheten, for det er jo usikkerhet her, det er slingringsmonn. Så det er absolutt ikke sikkert at vi lander på akkurat 1250, akkurat på millimeteren, det gjør vi sannsynligvis ikke. Men det er likevel det som er forventningen. Det som er mest sannsynlig. Og det som er tyngdepunktet, kan du si. Så det vi forventer, forventningsverdien, er det faktisk det riktige. Men det som skjer i det virkelige liv, da kan det jo være litt slingringsmonn. Og derfor så spør oppgaven i neste omgang, hvor stor er variansen til totallengden? Og den er interessant. Og hva er da variansen til totallengden? Jo, variansen, det er jo da. Variansen, hva er totallengden? Jo, det er x1 pluss x2 pluss x3 pluss helt opp til x1250. Det er lik. Og hva skjer nå? Hvilken formel skal vi nå bruke? Hvis vi ser litt lenger ned på den siden der, alle slår opp i formelsamlingen. Hvorfor på side 37 i formelsamlingen? Alle slår opp der, for det her... Dette er viktig, altså. Det kan jeg love dere. Hvorfor står ikke... Altså, vi har jo en sånn formel på tolleren. Den her, forventningen av en sum. X1 og X2, om du vil, eller X og Y. Hvorfor har vi ikke tilsvarende formel for varians på side 37? Altså, summen av to stokastiske variabler. Hvorfor er ikke det på side 37? Står det noe annet sted i formelsamlingen? Hvis vi slår opp på side 44 i stedet for i formelsamlingen, hvis alle slår opp på side 44, og på side 44, der har vi en varians, og den summen av en varians. Altså x og y, eller x1 om du vil, og x2 om du vil. Og da er det to ting vi må huske på. Det første er da at vi har den koeffisienten a da, i andre, det er det ene. Og i tillegg til det, så har vi det der korrelasjonsleddet der. Hvis det er en kobling og en avhengighet, en korrelasjon mellom x og y, da får vi det der plagsomme ekstraleddet. Men hvis vi går tilbake til oppgaven, og så ser vi her på oppgaven, finn variansen til totallengden, og så står det noe kjempebra her, anta at lengden til hvert rør er hva for noe? Det er uavhengig.
det noen som kan forklare hva jeg har skrevet her på tavla? Det helt rett. Hvis du verdensmester, altså hvis du uavhengig, som faktisk var oppgitt i oppgaven her, at røra lever sine egne liv og uavhengig, og hvis du verdensmester, så du automatisk også norgesmester. Altså litt svakere krav, korrelasjon. Så fordi at de uavhengige, så de dermed også ukorrelert, med andre ord kovarianten lik null. Og det betyr at det leddet her forsvinner, og vi står igjen bare med dette der. Og da blir det her, og her står det jo en ener om du vil, og en ener, så det blir en i andre, og det spiller ikke noen rolle. For en i andre er fortsatt en. Ganger variansen til en ene, x1, pluss en i andre, som ikke betyr noe da, for det er jo, en i andre er jo bare en. Variansen til toeren, pluss variansen til siste røret 1250. Hva er variansen til rør nummer 1, som vi har valgt å kalle rør nummer 1? Hva er variansen eller usikkerheten til det røret ifølge oppgaven? Hva er variansen? Null komma en i andre, ja. Fordi at vi husker sammenhengen mellom standardavvik og varians. Altså, standardavvik, det er en stokastisk variabel. Det er lik kvadratrota av variansen. Med andre ord, hvis vi tar og kvadrerer på begge sider, så tar vi den der i andre og den i andre. Da får vi sigma i andre er lik varians. Slik at dette her er sigma i andre, altså 0,1 i andre. Tallet er vi ikke så glad i begynnelsen. Sigma i andre og sigma i andre. Så hvert enkelt rør har dette som usikkerhet. Hvert enkelt rør har dette som usikkerhet, selv om vi velger å nummerere det som 1250, eller som nummer 2, eller som nummer 1. Så blir det her 1250 ganger sigma i andre, og da kan vi sette inn 12. 1250 ganger 0,1 i andre meter i andre, og det blir lik 12,5, ja. 12,5 meter i andre. Og hvis vi da skal finne tilhørende standardavviket, som oppgaven ikke spurte om, tror jeg, men vi kan spørre om det lær, så er det lik kvadratrota av variansen, og det er lik kvadratrota av 1250 ganger sigma i andre, og det er kvadratrota av 1250 ganger sigma. Og da kan vi sette inn 1250 kvadratrota. Hva det er? Kan dere regne ut, og så kan jeg regne ut. Skal vi se. 1250 SQ kvadratrot gange 0,1. 3,54 fikk jeg, ja. 3,54 meter skal det stå. Og hvis ikke jeg har skrevet meter på i kompendiet, så kan dere gjøre det. Med andre ord, forventet totallengde er det riktige, men med ett standardavvik, så er det pluss minus 3,5 meter. Så på 11,25 kilometer så er ett standardavviks lengde lik pluss minus 3,5 meter. Det er viktig for oss som logistikere å gi dem rette leveransen,
Forventningsverdien det riktige. Men i praksis så lander vi som regel ikke der nå. Men det her et mål på ett standardavvik lengde. Det tilsvarer 3,5 meter usikkerhet. Pluss minus 3,5 meter. Den ene eller den andre veien. Og legg merke til en ting, det var denne formelen vi brukte her nå, og den gjelder ikke alltid. Den her gjelder hvis og bare hvis den var uavhengig, så det måtte vi bruke eksplisitt. Mens den andre formelen, altså stod på side 37, den overgangen derfra dit, gjelder den alltid eller gjelder den ikke alltid? Den gjelder alltid, ja. Så den overgangen derfra til dit, den gjelder alltid, uansett om den er uavhengig eller ikke. Så den her er alltid. Så den overgangen der gjelder til enhver tid, men denne overgangen, når vi ikke har noe ekstra korrelasjonsledd her, for det at om den ene er 9,1 meter, så har ikke noe påvirkning på neste rør som kuttes. Her må vi ha uavhengighet for å komme videre, og da bruker vi denne formen. Hvor mange av dere husker en annen logistikkoppgave om den traileren som sto i kø? Var det i oppgave set 4? Oppgave 5, kanskje, ja. Ja, her var det et varemottak. Og det var tre trailere som sto i kø. Husker dere den oppgaven der? Det var tre vogntog som sto i kø. Og hvis det var tre vogntog, og X er altså antall... Ja, hvor lang tid det tar å tømme vogntog nummer 1, pluss hvor mange minutter det tar å tømme vogntog 2, pluss antall minutter det tar å tømme vogntog 3. Det så mange minutter du må vente før du blir ekspedert og din trailer blir tømt. Så hvis vi går og ser på, og da skulle vi finne her, finne at det var gyldig, hva har jeg forventet? Ventetid. Når du har tre stykker foran deg, altså E av Y. Og vi skulle finne E av Y, og vi skulle etterpå finne variasjonen, tror jeg, på dette her. Så la oss se på det. Hva vi gjorde der i oppgave 5? Nei, det var oppgave 5, ja. Så la oss se det vi gjorde her. Da ser vi her nå at vi skulle først ta E av Y, forventninger til ventetida, og det er samme som tømmetida til dem foran oss. Og vi har tre trailere foran oss. Trailer 1, 2 og 3. Og hvis vi skal se, jeg tror det kommer her, der er det egentlig bedre. Og da ser vi det at forventningen til den der, y-en, er samme som x1 pluss x2 pluss x3, og alle der står inni 1. Og så bruker vi overgangen alltid, så gjelder det at de er det samme som forventningen hver enkelt. Og da bruker vi den formelen her. Da bruker vi denne formelen, nemlig at e av a gange x pluss b gange y, det kunne vært x1 eller x2 selvfølgelig, det spiller ingen rolle. Det er a gange e av x pluss b gange e av y. Den formelen bruker vi eksplisitt der i den forrige øvingen, for den gjelder alltid når vi skal vinne forventning, uansett om x eller y er korrelert eller ikke. Uansett om de er uavhengige eller ikke. Så gjelder denne alltid. Og så husker dere... argumentet, jo, hvorfor er disse der tre lik da? Hvorfor er forventet tømmetid til trailer lik 1, den første traileren, lik forventet tømmetid til trailer lik 2? Jo, selv om det kanskje er, skal jeg til å si, reelt sett en del forskjellige tømmetider på traileren, så er forventningen på hver enkelt trailer tømmetiden den samme. Akkurat samme som her, røra våre,
Lengden på røra, forventet lengde på røra, 9 meter. Men klart at går vi og ser på et spesifikt rør, så kan jo det ha litt mer enn 9 meter, og et annet litt mindre enn 9 meter. Hva det reelt har, det klart at det ikke akkurat 9 meter, det litt mer enn litt mindre. Man forventet lengde på hvert enkelt rør, uansett hvordan nummer det i rekka, uansett hvordan vi bestemmer oss for å nummerere røra, så forventet lengde etter hvert rør 9 meter. Uansett om det nummer 27 eller 1250, så forventet lengde 9 meter. Og uansett om vi sier at trailen som vi bestemmer oss for å nummerere som nummer 2 i køa vår, så har den også forventet tømmetid på 22 minutter. Man kan reelt ha, det kan være mindre enn 22 eller mer enn 22. For det var 10 minutter, 20 minutter, 30 minutter og 40 eller noe sånt minutter. De forskjellige, avhengig av hvilken type last det var. Man forventer levetid, eller forventer tømmetid, den samme på hvert enkelt trailer. Forventninger det. Men virkeligheten kan være litt annerledes, men forventninger det. Derfor så blir det her bare, så vet argumenterte for at disse her var lik, og at det tok 22 minutter å tømme en trailer, og da ser vi at det her, det blir bare 3 ganger E av X. Men det er jo det samme som står her, det. Det er bare 1250 ganger forventningsverdien, som i normalverdisammenheng er mye, altså 9 meter her da. Det jeg håper på er at dere har fått med dere litt om normalfordeling nå. Og dere har fått med dere at den her gjelder alltid. Den her gjelder ikke alltid. Den gjelder hvis og bare hvis dette er oppfylt. Og det som er bra da, at hvis du er verdensmester, så er du også automatisk minst norgesmester. Det kan jo hende at norgesmesteren også er verdensmester. Men hvis du er norgesmester, så er du i hvert fall også den beste i Norge. Hva slags første inntrykk har dere av kapittel 7 i forhold til de resterende kapitlene? Synes dere kapittel 7 er artig, eller er det vanskeligere enn de foregående, eller er de veldig annerledes enn de foregående kapitlene? Hva dere synes? Ja, det er mye likt, ja. Hva som er likt da, at det er innad innen normalfordelingen at ting er likt? Eller er det sånn at det er litt vanskelig å si, er det binomial, Poisson, hypergeometrisk eller normal? Det er litt vanskelig. Ja. Ja, det skjønner jeg. Og det er derfor vi skal prøve å få, når vi kommer litt lenger ut i kapittelet, så ser dere det at vi har den oversikten her da, som står lenger ut i kapittelet, som også står i formelsamlingen. Og det vi også ser da, i formelsamlingen, så har jeg prøvd å skrive ned da, når de forskjellige gjelder, altså binomisk gjelder når det er to utfall, når det er uavhengige forsøk, og vi har en suksessansynlighet. Men hvis det er hypergeometrisk, så er vi her, da har vi en sånn urnesituasjon, da har vi antall spesielle og antall vanlige. Da kjenner vi fordelingen av dere urna. Og så er det noen som husker hva som var veldig kjennetegnet for Poisson. Er det noen som husker det? Hvordan situasjoner som vi er i, som kan hensiktsmessig beskrives med Poisson-fordeling? Er det noen som husker det? Hvis vi ser på tavla, nei, på projektoren. Det er dere logistikere og også kan prøve å huske på da, at Poisson, det har noe med rata å gjøre, altså antall biler i en veistrekning per døgn, per time.
Altså en rate per tid eller rom da. Men tid er kanskje mer aktuelt for logistikere. Eller det kan være rom, det kan være en strekning. Slik at hvis vi har en sånn ratesituasjon, at det skjer så og så mange hendelser, så og så mange besøk av kunder på en bensinstasjon, i løpet av en 10 minutter, i løpet av en time, så er Poisson. Og normalfordeling, det er ofte sånn, for eksempel her i forbindelse med leveranse av et rør, vi skal kutte et rør, så kutter vi og prøver å kutte 9 meter, men det er pluss minus litt rann. Og sånne situasjoner er ofte normalfordelt. Ok, jeg foreslår det at jeg blir her i neste time og hjelper dere med øving 5. Så da blir jeg her sammen med Galina, og så regner vi den sammen.